Fuck all you hoes. Get a grip, motherfucker. Yeah. This album is dedicated to all the teachers that told me I never amount to nothing. To all the people that lived above the buildings that I was hustling from that called the police on me when I was just trying to... Hallo, nå vi i Tryvann, som dere ser. Tobias, meg og Mikkel. Vi skal stå på ski her nå da. Som dere ser, så er det nydelig vær ute. Jeg tror det blir en bra dag. Hva tenker du, Mikkel? Ja, du da, Tobias. Tror du bra, jeg? Herlig. Det er bare å komme oss ut av bilen og komme oss tilbake igjen. Så bare følg med. Remember rapping Duke? The ha, you never thought that hip-hop would take it this far. Now I'm in the limelight cause I rhyme tight. Time to get paid, blow up like the World Trade. Born sinner, the opposite of a winner. Remember when I used to eat sardines for dinner? Peace to Raw G, Brucey B, Kid Capri. Funk, Master Flex, Love Bug, Star Ski. I'm blowing up like you thought I would. Call a crib, same number, same hood. It's all good. And if you don't know, now you know, nigga. Jeg skal kjøre svirtse inn her. Gleder deg, Tobias. And today we are in Tryvann. Tryvann, Oslo. Oslo Winter Park. I'm skiing with my best friends. I'm not your best friend. But you see here, you got some obstacles you can slide on. You got now check out Jan Emil's Switch 1080 with the mute grab. Action. That was fucking lit. Som dere ser, så er det lang kø. Så vi tenker å fære hjem nå, og så catcher vi opp med dere når vi kommer inn. Du ser ut som du... Jeg vet ikke hva, jeg. Ok, her. Ja. Ikke film deg. Han forstår Mikkel. Ingenting. Nei, jeg ser. Mikkel tvang meg ut for å være med på skatesession. Nei. Greit. Ja, du begynner å filme nå. Ja, det passer bra. Ja, greit, du kan være med meg og skate en gang. Greit, faen. Men bare litt grann. Ok, som dere ser nå, så er jeg og Mikkel ute. Ja. På en liten ferd her. Ja. Dere ser han har skateboard i handa. Og Jon Emil, han skal lære seg... Ollie. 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 Vi skal i hvert fall en tur og skate, eller Mikkel skal skate, jeg skal filme litt. Men du skal? Og jeg skal prøve. Hvis det er folk der, så... Hvis det er folk, så skal ikke jeg prøve, for det er litt flaut. Hvordan skatepark er det vi skal til? Jeg sier ikke, det er top secret. Det er top secret. Vi skal ikke ha noen flere folk der. Nei, så da går vi dit et, og så skater vi litt. Ja. Jeg blir så klein når jeg er på kameraet mitt. Jeg har aldri prøvd så hardt, så ser jeg det. Hæ? Nei.
skulle egentlig filme GoPro-et, men det var jo selvfølgelig tom for strøm. Mikkel har med fisheye, så da tenker vi at vi skal prøve å filme det. Da blir vinkelen sånn her. Så prøver jeg egentlig bare å filme litt. Prøv i fart da. Blir det lett der? Ok, film det her da. Yeah. Fett ass. Takk. Der.